Her skal jeg vise hvordan du kan surfe på nett. Hvordan du surfer på nett vil kunne variere fra telefon til telefon. I denne videoen skal jeg bruke Chrome. Her har jeg også muligheten til å benytte meg av Google søkefeltet, som er nederst på min skjerm, eller talesøk, som er rett ved siden av. Jeg skal bruke talesøk. Talesøk ligger til høyre for Google søkefeltet. Du bruker en finger og sklir fra bånd og oppover til du finner Google søk, og sveiper til høyre for å komme deg til talesøk-knappen. Start sitt Google-søk. Talesøk-knapp. Nå er vi på talesøk-knappen. Når jeg dobbelttrykker på denne knappen her, vil jeg få en auditiv tilbakemelding som sier at nå tar han opp. Da må jeg snakke klart og tydelig for å se hva nettsiden jeg vil inn på. Startpad.no. Nå kan jeg sveipe ned til jeg finner linken som går inn til Startpad.no sine sider. Alt, kart, bilder, nyheter, videoer, gå til disk, logget på Startpad.no, søkeresultater, https://www.startpad.no, nettresultat med nettstedsvinkel Startpad. Da dobbelttrykker jeg med en finger for å gå til Startpad sine sider. Startpad.no, 100%, forside, Startpad.no, nettvisning, Chrome, oversett under alternativet ved bunnen av skjermen. Sveip så med en finger til høyre for å bla deg ned i hjørnet siden for å høre hva som er her. Til hoved. Startpad. Skjules med ny knapp. Søk i hele stat. Tast inn søkeord. Redigeringsfelt. Søk. Skolelydbøk. Spot 13 og 14. november. Spør oss nå kan du raskt og et. Startpad for deg. Foreldre. Lærere. Pedagogisk. Forskning og opplæring. Overskrift 2. Barnehage oppdager vansker til etterlegge på utvikling, læringsressurser og overgang til skole. Og med dobbelttrykket, hvis han har lyst til å lese denne artikkelen. Fremdrift 70%, barnehage, startpad.no, nettvisning 100%, oversett, du finner alternativer ved bunnen av skjermen. Varsel, skjules, du er her, knapp, barnehage, overskrift 1. Der var overskriften, og vi har lyst til å få denne artiklen automatisk opplest ifra dette elementet. Og da går vi inn i global meny. Varsel, global kontekstuell meny, les fra toppen. Sveip ned til les fra neste element. Les fra neste element. Dobbeltrykk med en finger. Chrome. Tilrettelegging for utvikling og læring før skolealder. Finn læringsressurser. Link. Oppdage dysleksi. Link. Oppdage hørselstap. Link. Oppdage matematikkvansker. Link. Da la meg merke til at på denne siden her, så var det en masse linker jeg kunne velge mellom for å få mer informasjon om forskjellige emner. Da har vi sett på hvordan du kan surfe på nett.